Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Vi har en litt annerledes bakgrunn i dag, for vi sitter nå på en hytte på Beitostølen. Vi kom hit sent i kveld, det er derfor lyset er litt sånn rart, fordi at det er helt mørkt ute, og det her er det lyset vi hadde å jobbe med. Men vi vil gjerne filme en innkjøpsvideo fra turen vår. I morgen så har vi bare veien hjem på en måte. Vi skal innom Lom, men det er søndag, så det blir ikke noe mer shopping i morgen. Så vi tenkte, ah, da filmer vi nå. Vi får redigert den, og så blir det her da mandagens video. Vi husker ikke helt rekkefølgen det her er kjøpt i, så vi bare tar det som vi får tak i, holdt jeg på å si. Og så hvis vi husker hvor vi kjøpte det, så sier vi selvfølgelig fra. Vi kan jo begynne med genserne vi har på vårt. Den her kjøpte jeg på Hennes & Mauritz. Den står Hello Love, og den er en sånn ordentlig god kosegenser. Veldig deilig å ha på seg, og den koster 100 kroner. Genseren jeg har på meg er kjøpt på Kapal og koster 299, hvis ikke jeg husker helt feil. Så har jeg også kjøpt meg en genser på Kapal, jeg også, fordi at jeg fant ut at jeg må ha mer gensere, for nå har jeg på en måte i sommer så har jeg bare handlet t-skjorter og sommertøy, og nå mangler jeg da høsttøy. Så da kjøpte jeg meg den grønne genseren her. Pia og Thea synes jeg skulle kjøpe grønn, så da gjorde jeg det. På Kapal så kjøpte jeg meg også det skjerfe her. Det var på sånn tilbud, for det har sånn halv pris av rød pris. Så jeg fikk det for 50 kroner. Og jeg fikk den skjorta her til 75, var det? Nei, 150. Vi var innom platekompaniet. Der, for det første, så kjøpte vi Mother's Day. De her er en film Guro har sett på kino. Jeg har ikke sett den. Men jeg er veldig fan av han som har lagd de filmene her. Han har lagd også Valentine's Day, New Year's Eve. Og det her er jo en sånn feeling, film, holdt jeg på å si. Du har alle historien, eller alle karakterene er på en måte knyttet til hverandre på en eller annen måte. Men vi så på den her sammen med Grim og Thea, og jeg synes den her var utrolig koselig, sånn som alle de andre filmene. Mm. Og så var det to for 200, vel? Ja. Den første vi kjøpte da er Victor Frankenstein med James McAvoy og Daniel Radcliffe. Den her har jeg akkurat lyst til å se veldig lenge. Og den siste filmen er 13 Hours med John Krasinski. Ja. Jeg er veldig fan av han fyren her. Jeg vet ikke hva han heter, men jeg er fan av han. Jeg har med å kalle han Karinski eller noe sånt, og jeg har med å kalle han. Han spilte Jim i The Office, og han har vel med å gjøre en del komedier. Mm. Og så så jeg traileren til denne filmen her. Det handler om en sann historie. Ja, nei, jeg ble bare sånn, ja, den her må jeg ha. Utifra traileren så synes jeg det er litt rart at det er han som er på coveret, men det er vel for å selge filmen, for å være helt ærlig. På Akvariet i Bergen så kjøpte Pia en veldig søt pingvinbamse til meg i souvenirbutikken, for den så jeg både på veien inn og ut, og bare, å, den er så søt, og så gikk jeg og Grim for å hente bilen, og da hadde Pia kjøpt den her til meg. Vi var innom Lefdal sammen med Grim og Thea i Bergen, og da fant jeg og Guro den her. Det er en Babyliss Twist Secret. Den var på tilbud til 80 kroner, og jeg gjorde bare, oh, den ser litt kul ut. Det var litt synd, fordi at vi hadde egentlig tenkt å filme en first impression med den her samme Thea, men time flies when you're having fun, og det rakk vi bare ikke. Så jeg og Guro får filme en first impression av den her når vi kommer hjem, sånn at Thea får se om den fungerer eller ikke. Vi kjøpte også et nytt minnekort, fordi vi trenger seriøst nye minnekort nå. Vi har to stykker vi bruker, og vi må ha flere enn det, for vi fyller dem opp ganske kjapt. Det her er på 16 GB, så jeg håper at det er dobbelt så mye som de andre vi har. Det har blitt et par turer på Hennes & Mauritz. Jeg har vel egentlig ikke kjøpt meg så veldig mye, men jeg kjøpte meg den her. Det er noe jeg har allerede snakket om i en vlogg, men jeg må nevne den her også. Det er NYX Lingerie i fargen 12, og det er også, skal vi si, Exotic. Exotic. Den fargen her var så utrolig fin. Jeg skal innrømme at jeg swatchet den ikke i butikken engang, for jeg bare så den, og så sa jeg, den her skulle jeg ønske de hadde, og så trodde jeg den var tomme. Vi fant den, og da kjøpte jeg den. Jeg kjøpte meg en genser, som ser sånn ut. Litt sånn samme mønstertype som jeg har på den kosegenseren jeg har på meg. Men i hvert fall bare en lys, helt enkel sånn bestfargenser, kaller jeg det, fordi det er sånn med sånne knapper foran. Jeg fikk en svart, sånn tynn genser. Den var ikke på tilbud, den kostet 129. Så kjøpte jeg meg en rosa, litt sånn strikket genser type. Og den kostet 199. En utrolig sprek jakke, den var på tilbud til 200 kroner.
Jeg og Grim og Thea var ganske enige om at den her var veldig fin. Ja, så den ser sånn ut. Og så kjennes det litt sånn vindjakkeaktig ut. Så for, hvor mye betalte jeg for det her? 150 kroner så fikk jeg meg det skjørtet her. Det har Guro sett på henne som er vist før. Ja, så nå var det på tide at hun kjøpte det. Det er veldig fint med strikk i livet. Og så er det da hvitt, og så er det forskjellige farger med fjær på. Det var litt derfor jeg kjøpte meg den svarte genseren, for jeg tenkte kanskje jeg skulle gå opp med det en dag i Bergen, men det ble det aldri til. Og så kjøpte jeg meg en pakke med sokker, fordi jeg vet ikke hvor alle sokkene mine blir av, men ganske sikkert på vaskemaskinen spiser dem. Ja, nå begynner jeg å bli tom igjen i hvert fall, så jeg måtte ha mer sokker. Og så kjøpte jeg meg også en farge av den NYX lingerie-tingen. Og det her er nummer 2, og den heter Embellishment. Jeg kjøpte meg bare en helt vanlig svart singlet. Vi fant også et par av favorittbutikkene våre. Den første var Home & Cottage. Der kjøpte vi en pose med nøtter, barbecue peanuts. Og hvor godt hørtes ikke det ut? Vi kjøpte også den pappposen her, The Little Paper Bag. Det står på engelsk her og fransk på andre siden. Det her er bare en sånn pose som jeg har tenkt å sette opp hjemme, som vi kan kaste papp i, og så går vi ut og tømmer den når han er full. Da kaster du selvfølgelig ikke posen. Nei, den blir jo sånn som vi tar med inn igjen, selvfølgelig. En annen favorittbutikk er jo Olivier Choco, og den var vi innom og kjøpte en ny pistasjekrem. I Porsgrunn så var vi innom Cubus, og der fant vi noen Isidora-produkter. Jeg vet ikke hvor nytt det er, men det er i hvert fall nytt for oss. Isidora har kommet ut med Lip Desire Sculpting Lipstick. Men de har også da kommet ut med matchende lip liner, så jeg kjøpte meg i fargen 56 Rosewood, og da heter lip lineren det samme. Og Guro tok 52 Praline, Praline, og en litt sånn lip liner som matcher. I Porsgrunn så var vi også innom The Body Shop, og der ble jeg litt sånn dratt tak i av hun som jobbet. Og så fikk jeg plutselig et fullt fjes av sminke på meg. Fordi hun skulle vise meg, jeg fikk foundation i øyet, og det var ikke måte på hun, så hun stresset også fælt. Vi kjøpte en sånn BB cream, som er en all-in-one BB cream. Og den her, vi kjøpte i fargen 01, for det var den hun brukte på meg, men den er sånn som, han går etter hudfargen din, og så liksom tar den også, det står jo på engelsk her, color adapting. Men vi kjøpte den i hvert fall, så den skal vi dele på. Så kjøpte jeg meg også mascaraen hun brukte meg, for den var veldig, veldig bra, pluss at mascaraen var på tilbud til 99 kroner. Og det er The Body Shop Super Volume Mascara i bare svart. Og så kjøpte Pia seg en leppestift, for Pia har lenge hatt lyst til å prøve leppestiftene fra The Body Shop. Mm. Og hun kjøpte da i fargen 335 Color Crush. I Kristiansand så gikk vi inn på en Coop Extra eller noe sånt nå, og kjøpte det her. Det er et sushi-kit. Der du får den rismatta, du får ris, du får den der, hva heter det? Nori. Ja, er det det svarte? Sjøgresset liksom. Ja, sjøgresset. Du får rice vinegar, sojasaus, wasabi paste, og så får du da spisepinner. Jeg og Guro har jo veldig lenge hatt lyst til å prøve å lage sushi. Nå har vi liksom ikke noen unnskyldning, for nå har vi kittet. Hvorfor vi kjøpte det i Kristiansand var fordi at det kostet bare 69 kroner. Mm. Og det kostet ganske mye andre steder som jeg har sett det, altså. Ja. På Meny i Bergen så fant jeg disse store krukkene her med Meny anbefaler, godkjent av Meny Lauge. Jeg kjøpte da to sånne krukker med store krydder. Jeg kjøpte pizzakrydder og barbecue rub habanero. Det er nok litt sterkt, men det gjør ikke noe. Vi var innom Klaas Olsson sammen med Grim og Thea også. Der fant jeg og Guro vår en kniv. Det er faktisk ikke fly, sier jeg bare. Ja. Men vi trenger litt nye kniver hjemme, så den her kostet bare 39 kroner, så vi tok med den. Så kjøpte vi sånn til å sette på dusjdørene våre. Kjempespennende, jeg vet. Men det var litt tilfeldig at vi kom over den, og så kom vi på at, oi, sånn trenger vi jo. Så da tok vi det med. Så kjøpte vi med den. Så hadde de sånne papp, sånn french fries holdere, sånn noe alle sånn som du ser på McDonald's. De gikk også 10 kroner pakka, for de var satt ned. Og jeg bare, Instagram pictures, nei da, jo da. Så kjøpte jeg meg to sånne dessertringer. Det er sånn, hvis du lager mousse, og du skal ha litt flere lag og sånn, så kan du lage dem inni den, og så bare løfter du. Åh, det blir så fancy. Så da får du to forskjellige størrelser, noe som jeg synes var veldig greit.
Jeg tror de kostet 50 kroner. Jeg kjøpte bare en sånn topakk med to skrivebøker som er sånn fin veskestørrelse. Jeg og Guru tar notater hele tiden hvis vi kommer på blogginnlegg eller videoideer eller sånne ting. Så det er veldig greit å ha bare en sånn liten skrivebok som du kan ha i veska hele tiden. Til 50 kroner så kjøpte vi den her. Det er sånn serveringssett. Det er en sånn treplanke, og så er det tre skåler og tre glass og tre tregrafler. Det er veldig fint hvis for eksempel vi, når vi skal spise sammen med mamma, eller vi skal ha det på besøk, så kan vi lage en slags liten forrett eller noe sånt oppi der. Eller til tapas, hvis man skal ha det som serveringsfat. Ja. Vi kjøpte også den pakka her. Jeg skal innrømme det at jeg kjøpte den på grunn av at jeg likte glassa. Men den kostet 39 kroner, og du får da en sånn glassflaske og fire glass. Jeg vet ikke hvor mye vi kommer til å bruke glassflaska, men det er en sånn fin ting som vi kan fylle med vann og ha bare stående i kjøleskapet, for eksempel. Men jeg synes glassa var utrolig stilig, og for 39 kroner så bare, ja, vi tar med den, vi er på ferie. Thea viste oss en butikk som heter Lagerhaus, som lå på Lagunen kjøpesenteret, og hun bare, vi har gått inn her og tenkt på dere, og jeg bare, det skjønner jeg, det skjønte jeg så fort vi gikk inn i butikken. Det var sånn kjøkkenbutikk med alt mulig, eller ikke bare kjøkken, nei, men veldig mye kjøkken, og jeg gjorde bare, vi kan gå berserk, vi gjorde ikke det. Men vi kjøpte denne ubrukelige tingen. Det er noe av den french fries greien jeg viser i stad, men det er bare sånn som du kan ha popcorn i, for eksempel. For meg så var det liksom sånn, enhver ting, sånn videoanledning, bare sånn, oh, den her kan være fin å ha med i video. Så jeg kjøpte da en pakke med dem. En popcorn-video, vi lager popcorn med 6 forskjellige smaker. For eksempel, skal du bruke alle på en gang? Jeg kjøpte også et kort, sånn. Altså, jeg har egentlig litt lyst til å ramme inn det her, for jeg synes det er så fint, eller henge det på kjøleskapet. Men det står, do more of what makes you happy. Og det er så sant, at man skal gjøre mer av det som gjør en lykkelig, fordi at det er derfor man gjør det, på en måte. Yes. Så den har jeg lyst til å ramme inn, eller i hvert fall henge opp hjemme, bare sånn, så det skal minne oss på det hele tiden. Det var det vi hadde kjøpt på ferien vår. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker innkjøpsvideoer. Og så bare ses vi i morgen. Ha det!